Hva er dette her? Det er Jarle som har tatt den opp til meg. Det er en utrolig fin sang. De skulle ha tatt den på konserten. He? Du, hva er det for noe egentlig, ja? Hva er det du vil si? Hva er det du prøver å si for noe? Faen er det som feiler deg? Hva er det du prøver å si? Hæ? Faen er det som feiler deg egentlig? Hvordan er? Skal du faen ikke si noe, ja? Skal du bare gå rundt og se på skyer og spille tennis? Nå tror jeg liker å spille tennis, eller, ha? Hva faen er det med deg egentlig? Herregud, Jarle. De der stakkars hvide tennissokkene dine. Hæ, Japan? Det der jævla femi synthpop drittmusikken din. Hva faen er det med deg egentlig? Hæ? Faen, er du homo, eller? Hæ? Faen! Faen, jeg er homo, eller hæ? Herregud, jeg har jo faen verdens beste dame! Yngve. Faen er det med deg, hæ? Er det? Vet du hva du er? Du er en arrogant, selvopptatt jævla idiot, er du? Hvor nær? Akkurat som faren din. Hva helvete er det du holder på med? Hva? Det skal du faen bare drite deg, ok? Bare hold kjeft. Du har til helvete med dere hele gjengen.